Ooh. Ok, så i dag er det mandag. Jeg starter uken med å få en pakke fra Calimera. Og hvis dere har vært på kanalen min lenge, har dere visst at jeg har hatt noen ting fra de her fra før. Som for eksempel den oransje ettergenseren her. Og den. Og den her. Calimera har da kommet ut med masse nye klær. Så gjerne sjekk dem ut nede i beskrivelsen. Masse fete klær. Og dere må også følge dem på Instagram. Kommer opp på skjermen her. Vet ikke hvorfor jeg har på meg noen briller. Bruker egentlig ikke briller, men ja. Ok, så det er sikkert mange som lurer på hva som skjer fremover på kanalen. Og i morgen så skal jeg da på hytta til Eivind. Der er det sykt mye snø, så vi kan kjøre pudder, vi skal kjøre litt park. Jeg kommer til å filme masse videoer der. Så da kommer det til å komme et par videoer i bakken, og kanskje noen andre videoer også. Så jeg har tenkt å ha en del videoer i slalombakken fremover. Men så har jeg også tenkt å lage noen challenges og noen videoer dere burde glede dere til. Så det er bare å ta på post notifications, så får dere beskjed om når jeg laster opp en video. Og husk å sjekke ut Calimera. Så det var egentlig den lille videoen her. Jeg vet, det var jævlig kort. Men det er jo bare på en måte sånn oppdateringsvideo hvor jeg informerer dere om hva som skal skje på kanalen fremover. Og planlegger litt da. Men selv om at videoen var kort, så håper jeg at dere likte den. Hvis dere gjorde det, legg en stor tommel opp. Gjerne gå og følg meg på Instagram. Jeg heter da Markus Rosmyr. Poster masse fete bilder der. Så gjerne følg meg. Ta på post notifications, kommenter gjerne videoen der. Abonner, så snakkes vi en helt annen video. Ha det bra, gutter og jenter. Seian.